Steinungsund, en gang et lite, idyllisk feriested, 45 kilometer nord for Göteborg. På 1960-tallet fikk Sverige her en ny stor industrigren, den petrokjemiske industrien. I alt fire anlegg med til sammen 1200 arbeidsplasser. Esso, Chemicals Krekar, produserer årlig 300 000 tonn etylen og leverer råvarer til de tre andre anleggene. Kema Nord AS, som blant annet produserer 45 000 tonn PVC årlig. Unifoss Kjemi AS, 150 000 tonn low density polyetylen og 35 000 tonn high density polyetylen. Og Modo Kjemi AS, som produserer for 300 millioner kroner i kjølevæsker og råvarer for vaskemiddelindustrien. Råvaren til Krekan kommer med tankskip fra raffinerier i Europa. Det kreves nærmere 1 million tonn nafta hvert år. Mellom Krekan og de forskjellige anleggene går det et nett av røregater for transport av gass og råvarer. Anleggene her i Steinungsund er på størrelse med de anlegg som er planlagt i Bamble, og er derfor mye besøkt av nordmenn. Investeringene til disse anleggene var på ca. 2 milliarder norske kroner. Den petrokjemiske industrien er en relativt ren industri. På en kald vinterdag som denne er det vesentlig vanndamp fra kjølanleggene som syns. Det er det oljefyrte kraftverket i nærheten, på ca. 900 megawatt, Sveriges største, som har de største røkutslippene. Plastråvareproduksjonen her i Steinungsund dekker i dag ca. 50% av forbruket i Skandinavia. Halvparten av produksjonen går til Sverige. Det er derfor sannsynlig at Sverige innen dette sekelet vil ha behov for tre slike petrokjemiske sentre som Steinungsund, selv om man her har relativt gode utbyggingsmuligheter. Mellom industriområdet og boligområdene er det en buffersone av småindustri, verksteder og serviceanlegg som har vokst opp i tilknytning til de petrokjemiske anleggene. Boligområdene ligger skjermet av en åsrygg sydvest for industrien, og er således lite utsatt for røyk og støy. Siden starten i 1960 har kommunen økt fra 2000 innbyggere til 12000 i dag. Da Finland midt på 1960-tallet undersøkte muligheten for å bygge opp en petrokjemisk industri, stilte den svenske industrien seg negativt til prosjektet. Norden hadde nok med anlegget i Steinungsund, mente man. Men dette var nok en noe kortsynt politikk. I dag snakkes det om at Norden innen 20 år vil ha behov for 4-5 slike sentra. Finlands moderne petrokjemiske industri ligger i Kullo i Borgå kommune, 45 kilometer øst for Helsingfors. Det statlige Neste selskapets raffineri har med sine 1500 ansatte en årskapasitet på 6,8 millioner tonn, og Krekan produserer 120 000 tonn etylen i året. Den skal på nyåret utvides til 160 000 tonn. Stymer AS er en relativt liten, halvstatlig petrokjemisk bedrift med 110 ansatte. Stymer må foreløpig importere alle råvarer, men vil siden bli tilknyttet en ny Krekar Neste skal bygge, og få råvarer derfra. Stymer produserer årlig 10 000 tonn slagfast polystyren og 10 000 tonn skumba polystyren. Produksjonsapparatet er forberedt på en tredobling av kapasiteten med samme mannskapsstyrke. Det er avsatt plass til flere anlegg, slik at produksjonen kan seks, eventuelt nidobles, uten at det krever mer enn ca. 50 nye ansatte i produksjonen. En rørgate ned til havnen blir brukt til transport av ferdigvare, og foreløpig også til innkommende råvarer. Havnen eies og drives av Kymmene AS, som også er et lite halvstatlig petrokjemisk selskap. Kymmene har bare 80 ansatte, produserer kjemiske råvarer, frysevæsker og lignende. Råvarene må foreløpig importeres, men også Kymmene vil senere bli knyttet til den nye Krekan til Neste. Pekema AS er den tredje og største bedriften. Den er plassert like ved Kymmene, ca. 3 km fra Krekan. Også Pekema er halvstatlig med 540 ansatte. Produksjonen er på 100 000 tonn polyetylen. Pekema får etylen fra Krekan til Neste, men må i tillegg importere råvarer inntil den nye Krekan kommer i drift. Det produseres i tillegg 30 000 tonn PVC og 50 000 tonn vinylklorid monomer. Siden disse anleggene delvis eies av hverandre, har de et utstrakt samarbeide på en rekke områder, for eksempel verksted, brannvesen, kjølevann, data. Ca. 70% av plastråvareproduksjonen her
dekker i dag Finlands eget forbruk. De resterende 30% eksporteres, og da vesentlig til Skandinavia. I tillegg er det en del lisensproduksjon for lisensgiverne. I nærheten av industrien bor ca. 500 mennesker som tilhører alarmpersonell. Det nærmeste boligområdet er ellers 5 kilometer unna, og det nærmeste